I denne videoen skal du lære fem uttrykk som til og med jeg blir litt stolt av å bruke hvis jeg bruker dem selv. Og da kan du tenke deg hvis jeg eller andre norsklærere eller andre nordmenn hører at du bruker disse uttrykkene, tenk hvor mye du vil imponere dem da. Ok, så du klar for å imponere nordmenn? Bra. Men først, hvis du vil ha min gratis pdf med 100 faste uttrykk, eller partikkelverb, fraseverb, så må du sjekke ut lenken under videoen her. Da melder du deg også på mitt nyhetsbrev, hvor du får eksklusive rabatter og mye annet verdifullt materiale. Så, nummer 1. Hva det uttrykket som jeg liker å bruke? Det første, altså, det ensbetydende med. Ensbetydende med. Åh, fantastisk. Det da å være det samme som, eller ha samme betydning som noe annet. Likestilt eller sidestilt med noe. Så vi kan si det det samme som engelsk tantamount to. Oh, det elegant. For eksempel, et varmt klima ikke ensbetydende med lykke. Det vil si, selv om du bor i et varmt land, betyr ikke det at du lykkelig. Eller god karakter på prøven ikke ensbetydende med at man forstår stoffet grundig. Kanskje du har lært deg hvordan du svarer liksom på noen spørsmål. Du har lært deg et eksamensformat, for eksempel, men det betyr ikke at du har en god forståelse eller kan bruke det i praksis. Det ikke ensbetydende. Eller til nummer 3, økonomisk suksess ikke alltid ensbetydende med lykke. Så varmt klima ikke nødvendigvis det, eller økonomisk suksess heller ikke ensbetydende med lykke alltid. Ikke sant? Veldig, veldig elegant uttrykk, hvis du kan bruke det. Fantastisk. Nummer 2 å være prisgitt. Være prisgitt, det å være avhengig av eller underlagt noe som man ikke har kontroll over. Du avhengig av noe du ikke har kontroll over. For eksempel, bøndene prisgitt værforholdene for å få en god avling hvert år. Bøndene kan ikke styre om det bra vær eller dårlig vær, men de prisgitt været. Det betyr at de er helt avhengig av været. Men de har ikke kontroll over det. Nummer 2, her på jorda vi helt prisgitt sola for å overleve. Uten sola ville vi ikke eksistert, noen av oss, så vi prisgitt sola. Nummer 3, barn ofte prisgitt de voksne rundt seg når det gjelder oppvekst og oppdragelse. Så de helt avhengige av sine foreldre, de kan ikke styre hvilken type oppdragelse og hvilket miljø de vokser opp i. Ikke sant? Man prisgitt gode foreldre. Alright, det tredje uttrykket, det nærliggende å tro. Det nærliggende å tro. Det å være lett å anta eller forvente basert på de tilgjengelige opplysningene eller situasjonen. Så for å gi deg et litt enklere ord, plausibelt. Det plausibelt? Hvis noe plausibelt, så kan det være nærliggende å tro. For eksempel, når ingen møter opp, det nærliggende å tro at invitasjonen ikke ble sendt ut riktig. Eller, når mange ansatte slutter samtidig, det nærliggende å tro at det misnøye på arbeidsplassen. Det veldig plausibelt, ikke sant? Når huset mørklagt, det nærliggende å tro at ingen hjemme. Vi vet ikke at naboen, for eksempel, ikke hjemme, men det nærliggende å tro, siden det ikke noe lys i huset. Alright? Veldig elegant uttrykk også. Nummer 4, det å være toneangivende, eller toneangivende, som betyr å være ledende eller dominerende i påvirkning, eller en som setter standarden eller normen for andre. Så for eksempel, musikken på 60-tallet var toneangivende for utviklingen av moderne popkultur. Hvis du ser på The Beatles for eksempel, hvor viktige de var liksom, å definere den nye kulturen, den nye ungdomskulturen, så var The Beatles og annen type popmusikk på den tiden toneangivende i å definere den tiden som i hvert fall min foreldres generasjon vokste opp i. Nummer 2, det andre eksempelet, det da Erna Solberg har vært toneangivende i norsk politikk i dette århundre. Hun har vært statsminister i mange år. Hun var allerede minister fra tidlig 2000-tall. Hun har vært toneangivende. Hun har vært en veldig dominant figur. Eller i fotball, Lionel Messi og Cristiano Ronaldo har vært toneangivende i internasjonal fotball i nesten 20 år. De det fortsatt, egentlig. De ikke så gode nå som de var for 2-3 år siden, men de fortsatt, eller de har vært ekstremt toneangivende.
All right. Det var et veldig elegant uttrykk. Vi har også et siste elegant uttrykk som du bør prøve å lære også. Det å ta sikte på. Ta sikte på. Det å ha som mål eller intensjon. Ha en intensjon om noe, klar intensjon. Eller å rette seg inn mot noe bestemt. For eksempel, jeg tar sikte på å bli ferdig med utdannelsen innen 3 år. Jeg tar sikte på det. Altså, det min intensjon å bli ferdig. Selskapet tar sikte på å utvide til flere internasjonale markeder. Det da selskapets intensjon. Det kanskje ikke noe de har gjort enda, men det i deres plan. Eller vi tar sikte på å fortsette med fotballtreningene klokka 11 på lørdager. Så vi har hatt fotballtreninger klokka 11 på lørdager tidligere, og vi tar sikte på å fortsette med det. Det vår intensjon. Det kanskje ikke 100% fastslått, det ikke 100% sikkert at det blir det, men det det vi tar sikte på, det vår intensjon. Ok, 5 veldig fine uttrykk til deg der. Håper det var uttrykk som du forstod, og som du kan begynne å bruke. Så kanskje du også kan skrive en setning med disse uttrykkene i kommentarfeltet under her også, så kan vi sjekke om det du skriver gir mening, og om det funker. Og ikke glem å melde deg på mitt nyhetsbrev for å få tilgang til min gratis PDF med 100 faste uttrykk, som jeg sa. Så da vil jeg uansett bare gi deg invitasjon. Jeg vil invitere deg nå til å trykke like og subscribe på videoen. Noe som vil være ensbetydende med at du ønsker å se flere videoer som denne, ikke sant? Og hvis jeg får god respons på denne videoen, så tar jeg sikte på å lage flere lignende videoer også i fremtiden om andre uttrykk som vi pratet om i dag. Og jeg har jo ikke den største kanalen her på YouTube, så jeg på en måte prisgitt din hjelp og din samhandling, din interaksjon med videoen for å få kanalen til å vokse. Så vær så snill, samhandle, kommunisere, interagere med videoen. Ok? Det hjelper veldig hvis du gjør de tingene her. Og kanskje med tiden så vil jeg da ha en kanal som som blir toneangivende blant kanaler som handler om det norske språket på YouTube. Alright, så ha en strålende dag alle sammen, og takk for meg. Hvis du liker det jeg gjør her på YouTube og har lyst til å støtte meg på noen måte, så blir jeg veldig takknemlig. Nå skal jeg vise deg 5 måter du kan gjøre det. Nummer 1, det egentlig bare å like, kommentere og dele videoene mine med folk du kjenner, i tillegg til å melde deg på mitt nyhetsbrev. Og hvis du gjør det, så setter jeg veldig stor pris på det. Den andre måten du kan støtte meg, det hvis du har lyst til å ta norsktimer med en privatlærer, så kan du finne veldig mange dyktige privatlærere her på preply.com. Hvis du klikker på min lenke under videoen, så får du 30% rabatt på din første norsktime, og jeg får 20% av prisen du betaler for hver norsktime du tar på den plattformen. Den tredje måten du kan støtte meg ved å registrere deg på link.com, eller linku.com. Link en fantastisk plattform for å jobbe med vokabular. Så i tillegg til massevis av innebygde leksjoner, så kan du på Link med ett klikk importere nyhetsartikler, bøker, lydfiler, eller Netflix-episoder, hvis du vil. Og de vil da integreres automatisk i plattformen. Så kan du for eksempel fra en artikkel markere ord eller fraser du ikke forstår. Så vunnet, har vunnet. Hva betyr for eksempel har vunnet? Kan du markere har vunnet her. Og du kan da øve på dette. Og så vil plattformen generere flashcards for deg. Så her kan vi markere noen ord vi ikke forstår. Først. Hva betyr først? Velge betydning. Hvor godt kan du dette ordet? Jeg har hørt det før. Familiar. Hva å bli disket? Kanskje ikke det. Så kan du da øve. Ja, det ikke was disqualified. Endre det da. Disqualified. Så det noen ting man må fikse selv. Og så genererer den da flashcards for deg. Skal vi prøve. Her hører jeg et ord, og det ordet jeg hørte var vunnet, og så får jeg sånne flashcards, hører ord for eksempel, meg, hva betyr det? Og det betyr meg, det betyr mi,
først, det betyr first, og så videre. Har vunnet, klarte jeg det? Nei, jeg klarte ikke det, da det denne. Da vil den registrere at du ikke klarte det. Og den vil da gi deg flashcards i faste, eller med faste repetisjonsintervaller. Så bruk min lenke under videoen, og så går 20% til meg hvis du vil oppgradere til den betalte versjonen av appen. Den fjerde måten du kan støtte meg er å registrere deg på setsback.com, en plattform som jeg faktisk har vært litt involvert med å lage. Her kan du få bitcoin som cashback når du kjøper ting på nett, og du kan velge mellom mange tusen forskjellige nettbutikker. Så la oss si du skal bestille hotell på Expedia for eksempel. Og du booker et hotell for 4500 kroner, så får du her 4,5% cashback i form av bitcoin. Og det betyr da at du mottar bitcoin til en verdi av 100 kroner, hvis du bestiller hotell til 4500 kroner her. Ganske kult system, og hvis du bruker lenken min nedenfor, så får jeg også bytte litt bitcoin når du bestiller hotell. Så det vinn-vinn. Den femte og siste måten å støtte meg, det er her på YouTube, hvor du kan trykke på den super thanks-knappen hvis du har lyst til å gi meg tips. Det vil jeg også sette veldig stor pris på.